Konstanze er 7 år. Hun bor på en øy i et hus med en have, sammen med mammaen og pappaen sin og 7 søsken. Her er det mange kaniner og katter, hester og høner og haner og mange flere dyr. Inne i mammas mage er en liten baby. Det er ikke lenge til Konstanze skal få enda en liten søster eller bror. 23. februar ble Elias født på sykehuset i Flekkefjord. Frisk og fin. Han er kanskje litt forundret over den store familien sin. Nå er de 8 søsken. Etter Geir, Daniel, Silje, Thomas, Konstanze, Toralf og Evelina kommer minstemannen Elias. Etter noen dager på sykehuset skal Elias hjem til Køyda. Her venter en verden full av opplevelser. Det er spennende med en ny lillebror. Det er deilig å ha mamma hjemme igjen. Det er godt at mange kan hjelpe til. Konstanze og Elias har det bra på Køyda. Var han så fin?